Hei, og velkommen til Tertnes TV. Mitt navn Lars Riis Ellingsen. For denne sesongen så lanserer vi en ny spalte her på YouTube. Det blir sofa-praten. Og med oss i sofaen I dag så har vi Tertnes trener Tore Johannesen. Og Tore, dere nå klar til seriestart? Det vi absolutt. Vi har forberedt oss lenge nå. Bare trening og ikke fullt så viktige kamper, så nå skal det bare bli godt å komme I gang I morgen. Du har en relativt tynn tropp til disposisjon til seriestart. Hvordan tenker du? Hvordan ser du på det? Ja, det jo sånn det I år da. Vi har et par spillere ute med skade. Vi har noen som har gitt seg siden I fjor. Og vi må sørge for å holde de skadefrie vi har. Få trent ordentlig fysisk gjennom kampsesongen også, sånn at vi har alle med hele veien. Så har vi god nok kvalitet til å være med et stykke oppe på tabellen. Ja. Hva legger du I det oppe på tabellen? Hva målsetningen og ambisjonen denne sesongen? Det kanskje litt vanskelig å si noe plassering og sånn, men jeg synes jo Larvik selvfølgelig suveren. Storhamar Byåsen I utgangspunktet I bedre posisjon til oss til å ta de to medaljene bak der. Og så får vi stå klare hvis det noen som svekter. Tror du det blir sånn at det blir større avstand opp til Larvik og lagene fra to og nedover som fighter om medaljene, at det blir litt sånn her slår alle alle? Jeg tror egentlig at Larvik mer suveren enn på mange år. Da. Det sånn ser det ut, og de har forsterket seg litt, og mange andre lag har I hvert fall andret på stadiet sin. Så synes jeg, som sagt, Byåsen og Storhamar skiller seg litt ut bak der. Men tenker du at vi litt ambisjonsløse, vi I andre klubben, eller? Nei, jeg synes ikke egentlig det. Jeg synes vi har, det mange som har opparbeidet seg en bra treningskultur. Utfordringen jo at økonomisk og ressursmessig så det så stor forskjell opp til Larvik at de, hvis de, altså de får til seg de spillene de ønsker, kan fornye laget sitt når det trengs. Ja. I morgen det Oppsal som står på andre halvdel. Hvordan tenker du akkurat I forhold til den kampen? Oppsal en sånn som altså kanskje tippet fra midten og ned av de fleste eksperter. Men samtidig har de et lag som kan utfordre de fleste på en god dag. De litt nytt sammensatt, mistet noen spillere, fått inn nye. Har Isabel Duda som var toppskårer I fjor og årets spillere I Postenligaen, så må vies ekstra oppmerksomhet. Så på gode dager så de helt der oppe med medaljelagene, men de for ujevn, tror jeg, da, over en hel sesong. Gjør dere noe spesielt I forhold til Duda for å stoppe henne? Hun var jo, som du sa, mye mål I fjor og toppskåret I ligaen. Og det jo en ordentlig goalgetter som må passes på hele tiden. Så vi kommer gjennom hele kampen på en eller annen måte til å gi henne ekstra oppmerksomhet. Det vi nødt til å gjøre. Ja. Som sagt, onsdag det seriestart I Auklandshall. Den kampen begynner klokken 19.